Hallo sammen, og hjertelig velkommen til en ny video. Velkommen til meg og min 13-årig lillebror som har døgnet i natt. Nei. Nesten. Jeg sov mindre enn tiden, fordi jeg har nått ut. Ja, det fungerer. Ja, du har nått ut. I dag så har jeg litt annerledes video. Det er en video i samarbeid med Junkyard igjen, men det her er en litt sånn kul video, fordi at jeg prøvde å være litt snill, ikke sant? Og nå sitter jeg her og prøver å være snill med deg, så gidder du ikke å følge med. Ja, en video i samarbeid med Junkyard, der hvor jeg har plukket ut klær til lillebroren min. Så da skal jeg, denne videoen er liksom sånn, jeg styler lillebroren min med Junkyard klær. Så er du klar? Han vet ikke nesten noe av hva som er oppe her, så hva gjør du små utenfor? Vent da! Mye godsaker! Ja, innleggsjakka di, altså nå hadde jeg vært i den. Plukk en ting. Skal jeg åpne, eller du åpne? Jeg tror det kommer den. Så det her? Det her er en Junkyard fra, nei, en Junkyard, en genser fra Junkyard XXXY. Den ser sånn her ut. Hva synes du? Jeg kan ikke noe mer. Den så litt bra ut. Ja, den skal være litt stor da, vet du. Hvis ikke, så kanskje jeg kan bruke den. Den er ekstra små, men du har ikke bestilt din størrelse selv om det er til meg. Nei, jeg bruker jo ikke ekstra små det her. Bestilt det minste jeg hadde her, for han er jo en bitteliten kar. Jeg er goals da, bitte klær med søstra der. Ser sånn ut, er veldig fin og myk og deilig. Ja, det var den første. Skal jeg ikke ha det på? Du skal ikke sitte og skifte, det skal vi ta etterpå. Åh, den er kul! Hva er det da? Skinnjakken. Nei. Ja, den her er liksom ekstra små da. Og den er fra Junkyard XXXY, og det er en bomber jacket. Den er kanskje litt ekstra svær fordi det er guttemodellen. Og så er den sånn oransje inni. Jeg har mange av de her best bomber jacketsene selv, og jeg elsker dem. Se om det er sånn, du kan gå med de på vinteren og sånn. Ja, hva synes du? Var den kul? Må si. Ja, vi bare tar den her. En rosa caps. Rosa? Den er blå. Er den blå? Den er helt liksom den jeg har på meg nå. Så den er bare i en blå versjon. Jeg må åpne for den er så trøtt, stakkars. Den her må passe, hvis ikke så vet jeg ikke. Og jeg bestilte en Adidas genser til den, som matcher litt med den. Den er også blå. Den passer vel. Jeg kan bruke den på lørdager. Du kan bruke den på lørdager, ja. Den her synes jeg var dritkul. Jeg hadde kjøpt den til meg selv hvis jeg kunne, men herregud, slapp av med trynet ditt da. Sånn ser den ut. Veldig fin. Den er fra Adidas. Og den her er i barnestørrelse. Så det er derfor den. Er det Adidas? Hva mener du? Er det ikke Adidas? Skal vi se på den? Ja. Dette er en lue fra Junkyard XXXY. Den synes jeg var gul. Synes du den var kul? Sikkert. Jeg er veldig usikker på den. Den var litt inn. Jeg er veldig usikker på om de buksene her kommer til å passe han. Jeg tror, ja, de kommer til å passe, men de er bare veldig lange, så han må brette de opp. Nå her er en way too skinny. Ja, den er ikke sånn. Det er med litt hull i og sånn. Fra Junkyard XXXY. Den er veldig sånn myk og deilig. Og så har jeg en bukse til, som er svart. Den er også like lang i beina, men det er bare brett opp. Fra Junkyard XXXY. Så har jeg valgt en T-skjorte. Og den ser sånn her ut. Herregud, lang. Ja, det er meningen at den skal være litt lang, for den ser veldig sånn. Den er også fra Junkyard XXY. Den er også ekstra små. Den er på alt også. Nå er det noe passe. Dette er en t-skjorte fra Sweet Skateboards, og den passer. Den er sånn med sånn der. Den er også ekstra små. Også en genser. Oi. Ja, foran så er den sånn XXXY står det, og så bak så er den sånn. Og så har den sånn lommer foran, det er sånn. Vi må stasje opp stilen din, det er sånn kul sånn college genser. Så det beste, synes jeg da. Jeg valgte ut en Fila hettegenser til den, og den har passet veldig bra. En sånn Fila hettegenser, for jeg elsker Fila selv. Og det er i samarbeid med Junkyard. Hva er på Fila? Men den er bare vanlig hettegenser. Står det fils? Den er veldig populær, så den prøver. Det ser sånn som fils. Så, Fila! Fils! Og så det siste, er noen sko. Nei, ikke minste.
Og Ivar på åpnet. Ja, vi må gjøre det ferdig. Ja, ja, ja. Det er siste tingen. Ja, greit. Hæ? Oi, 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 jeg kommer snart. Jeg må være ferdig med det. Hæ, spiller han? Ja. Ja, greit. Ja, greit. Voss. Dette er Adidas ZX Flux sko. Og de synes jeg var kule da. Og Andreas synes også de var kule. Hva synes du om Karina? Jo da, de var fine. Ja. Du kommer klipp hvor vi viser hvordan han ser ut med det på. Jeg håper at du synes denne ideen var litt kul, at jeg kjøpte klær til hans Ivar. Selv om kanskje alt passer, så skal vi vise hvordan han ser ut sånn. Ja, hva synes du? Jeg sa jo det. Ja, hvis dere likte denne videoen, så gjerne noen thumbs up. Og som alltid, så gjerne trykk på linken under. Det hjelper både meg og dere. Jeg får litt betalt for hver av dere som klikker inn på den linken, men det vil egentlig bare mest si at jeg får samme mulighet igjen. Så ja, tusen takk for at du så på denne videoen, og... Hallo! Hallo! Er du Ivar?